فاوی سسیر Fawi sa sier, du kan gå den veien, at det er greit, og la taket på frykten slippe den kalde luften som siver inn overalt, bak kulissene, av gardinene, i vinduet. Du ser ut. Fawi sa sier, du kan slippe alt. Falle om i hvitveisskogen og bare være uten å bære på noe annet enn ditt smil som endelig kommer fram der ute hvor komfortsonen viskes ut i havet og alt er åpent. Hva hvis jeg sier det er trygt å være åpen og seile ut til den hemmelige øyen der du lekte som barn og sitte der og føle freden som bretter seg over i bølgene som bruser jublende over å ha deg tilbake. Hva hvis jeg sier at du får lov til å finne tilbake gleden i magien som bor i deg. Den stemmen som bare vil deg godt, som velger veien ditt hjerte ønsker å gå. Kan du våge å stole på deg selv igjen? Hva om jeg sier at kraften er i deg, at du kan styrke den ved å stå i regnet som vil vekke ditt barndomsfrø, din originale essens som strekker seg dypere enn alt det som ikke er deg til å begynne med.